Jeg og søstre har jo holdt sammen hele livet. Det har vært med mye strikking. Det har vært en felles interesse som har skapt mye glede og holdt oss sammen. Men ikke for Olga, da. De er jo helt like, men de kan bli så mye forskjellig. Egg kan mer enn du tror på matprat.no.